Det er en som heter Henrik Lene Olsen. Har du kjøpt fotetter? Fotetter, ja. Hovedproduktene er jo de grove grønnsakene våre som vi dyrker her i nærheten, sånn som hodekål, blomkål, gulrot, løk, og så har vi selvsagt poteter. Her serverer vi, det er medisterpølser, og det er grillpølser. Og vi har karbonader med chili, og vi har karbonader med ost. Barnehjem og gamlehjem i Østblokklanda. Moen, vi heter Cherry Bullets. På trommer, Atle Hosredingen. På bass, Ole Sigvard Berget. Dette er en gammel mølle, steinmølle, som vi mæler mjøl på. Og vi har da en sånn Øveråsen motor som heter Trygg, som jeg har laget på Gjøvik. En 3,5 hester som dreier mølla. Nå mæler vi spelt. Ellers så mæler vi både bygg og kveite og litt forskjellig. Broken down, so I walk down to town, to town four, five, six, seven, eight,